liksom. Idiot. Det må jo være en feit kø. Nei. Det her er sort. Idiot. Nei. Det er sort, ja. Oh. Wow. Det må jo være en feit kø. Oh my. Oi, sånn. Boogie bomba i moving zone, ja. Let's go. Hvor er det du? Woo! Lær det å flyg. Wow. What the fuck? Er det sånn her folk her? Broder? Du fikk ikke den! Men for faen så dårlig det går an å være! Herregud! Det må jo faktisk være kød. Men i menn til helvete, fuck så dumt. Og det er et fuckings jævel her! Nei! Det må jo være kødd. Seks liv. Hva pumpa er der? Fuck me, din heldige. Der ja. Vil du det her? Vil du det her? Fettaid! Oi. Håper du hadde et bra siste game. Har jo fette alfa-spot her, steiket da. Ja, kødda. Jeg kødda jo så klart. Jeg drekk alt jeg sa tilbake, holy shit! Hva gjør du for noe?
Hva gjør jeg? Oh my god! Tilbake igjen, ja. Og du holder med. Men holy lag! Fett, seggingen igjen her. Jeg vil ikke. Men det er noe artig det spiller her.